Høyres neste nestleder er en ekte oljeunge. Hun lover å være like oljetro som Sylvi Listhaug, samtidig som hun sier at hun absolutt vil bringe partiet i en grønnere retning. God morgen, Tina Bru, energiminister og olje- og energiminister. Velkommen til Politisk kvarter. Tusen takk. Har du sovet godt i natt? Ja, altså nå om dagen så er jeg rett og slett så sliten, fordi det er så mye å gjøre og det er travle dager, så jeg sovner med en gang jeg legger meg ned, og det er veldig behagelig egentlig. Grunnen til at jeg spør, det er jo at du pleier å si i alle intervjuer at du sover knapt foran intervjuer, for eksempel i Politisk kvarter. Nå er du enstemmig innstilt som ny nestleder i Høyre, og da lurer jeg jo litt på hvorfor tar du på deg sånne jobber som gjør at du gruer deg så fælt? Ja, nei, og det er derfor jeg mener at det er liksom fint å være travel nå, da, for da bare sovner jeg uansett, selv om ja, jeg pleier å grue meg til debatter, det er litt sånn jeg er. Men jeg bestemte meg ganske tidlig for, når jeg begynte med politikk, at hvis du får en mulighet til å gjøre noe, så skal du bare si ja. Så jeg, det innimellom så hender det at jeg må tvinge meg selv litt til å si ja, men det har funket veldig godt så langt, og så jobber man jo med alle disse tingene som er mer sånn at du er nervøs og alt det der, det jobber man med hele veien, og så kommer man seg alltid gjennom det, men hvis du skal la deg selv begrense for mye, så får du heller aldri oppleve ganske mange kjekke ting da. Ok, men la meg gå på et av de spørsmålene som du kanskje gruer deg for. Hvordan er det mulig å være like oljetro som Sylvi Listhaug samtidig som du skal gjøre partiet grønnere? Jeg har fått det spørsmålet veldig mange ganger etter at jeg ble olje- og energiminister, og jeg synes på en måte det er litt merkelig, fordi vi, altså jeg styrer jo på den samme regjeringsplattformen som det Sylvi Listhaug også gjorde den perioden hun var olje- og energiminister. Så jeg mener jo ikke noe annet enn det hun gjorde der. Og det er jo den samme olje- og gasspolitikken som denne regjeringen har ført i alle de årene den har sittet ved makten. Hvordan skal du være grønnere da? Nei, altså jeg tror... Når jeg snakker om å trekke Høyre i en grønnere retning, så handler jo det mye om måte, hvilken politikk vi skal gå til valg på i fremtiden også. Jeg mener vi har gjort veldig mye bra de årene vi har styrt nå. Altså, vi vet at klimagassutslippene går ned. Vi har inngått en veldig viktig avtale med EU. Hva er det for 1% det går ned? Ja, men det er på riktig vei. Pluss vi blir flere folk i Norge også. Så totalt sett er det veldig positivt. Men jeg mener jo at vi må også snakke om hva som skal skje fremover. Altså, vi vet jo at når vi kommer til 2050, så skal vi jo være et lavutslippssamfunn. Og det er jo mange andre områder i samfunnet hvor vi er nødt til å kutte utslipp, som ikke bare handler om olje. Altså, nå har vi jo akkurat fått presentert Klimakur, som er denne store rapporten som peker på muligheter og hva man kan ta i bruk for å kutte utslippene frem mot 2030. Og så må vi videre til 2050. Og det er jo her Høyre må ha gode svar. Det er her Høyre må fortsette å utvikle politikken sin. Man kan ikke stå på stedet hvil. Alle partier må forholde seg til det. Og okay, jeg håper at jeg kan bidra med det inn i Høyre, også gjennom en eventuell nestlederrolle. Nå kommer det opp en del forslag internt i partiet ditt om hva Høyre bør gjøre for å få en grønnere profil. Er du klar for en kortsvarsoppgave? Kan prøve. Ok, vil du høre på Oslo Høyre? De sier ja til å frede Lofoten og Vesterålen for oljeutvinning. Nei, altså jeg er enig i det standpunktet som partiet har per i dag, som er at vi bør konsekvensutrede. Og nå sier Vestland Høyre at de kan komme til å vedta det samme, det skriver BT i dag. Ok, da får de får ha debatten. Vil du sette en sluttdato for oljeutvinning, som en Høyre-kollega i Bergen har tatt ordet for? Nei. Vil du flytte iskanten sørover, som Oslo Høyre og Venstre gjerne vil også? Det kan jeg ikke svare på nå, fordi dette er en prosess som går i regjering. Vil du ta opp igjen rammeplanen for vindkraft som ble lagt i skuffen her i løpet av høsten? Nei. Nei. Bør vi ha en nullvisjon for klimautslipp fra norsk sokkel innen 2035? Man kan gjerne ha det som visjon, men det viktige er hva som skjer innen 2050. Det siste var det du selv som sa i november i Politisk kvarter. Det er helt sant, og det var et utspill i forbindelse med programbehandling i Høyre. Så jeg lever helt fint med at jeg har sagt det før. Jeg synes det er kjempebra om vi klarer det tidligere enn 2050, men jeg registrerer at bransjen selv sier at 2050 er det som er målet deres. Og så jobbes det veldig godt, det skjer masse. Det er store muligheter. Men jeg registrerer at valgkomiteen sier at du er den grønne profilen som de gjerne vil ha med seg, men du sier nei til alle forslagene som dine kollegaer og du selv har kommet med
så sent som i forrige uke eller to uker siden? Ja, men da, altså, da er man litt tilbake til det som var poenget mitt i stad. Altså, hva er en grønn profil? Hva er grønn politikk? Det handler ikke utelukkende om å sette en sluttdato for norsk olje og gass. Det er veldig mye annet som er også viktig. Og hva da? Som vi er nødt til å håndtere. Nei, for eksempel Klimakur. Hvordan skal vi få utslippene i transportsektoren ytterligere nedover? Hvordan skal vi elektrifisere mer av samfunnet vårt, altså bruke mindre fossil energi i på en måte, energibruken i Norge? Hvordan skal vi redusere matsvinn? Altså, det er mange spørsmål som også er klimaspørsmål som tar oss på den veien vi er nødt til å gå for å nå målene våre. Men din for kollega sånn, da, som landbruksminister ville ikke engang sitte her i går og si at man skulle produsere mindre kjøtt i Norge. Det virker jo som om dere peker på alle andre områder enn de dere selv styrer for da. Men de målene som Norge har, hvis, altså for å si det sånn da, om vi hadde satt en sluttdato for norsk olje og gass nå, så ville ikke det hjulpet oss noen ting på veien med å nå de målene. Fordi at den sektoren er en del av EUs kvotepliktige sektor. Så de utslippene skal også ned, men det skjer i et samarbeid med Europa. Så at vi har den debatten i så stor grad at den dominerer omtrent alle klimadebatter på når skal vi sette denne sluttdatoen, jeg mener helt ærlig at det er en slags avsporing, og det er en nesten litt sånn irrelevant debatt. Fordi vi er nødt til å jobbe på etterspørselssiden i verden, altså den globale energibruken av fossil energi. Det er der vi må jobbe. Det hjelper ingenting om Norge skulle avvikle sin produksjon. Den produksjonen vil bare flytte til andre land, og da er vi jo like langt. Dette er jo et komplekst globalt problem som man trenger mange løsninger på. Så jeg synes ærlig talt at vi nesten egentlig bruker litt for mye tid på den debatten her i Norge. Ok, la meg da spørre deg åpent og ærlig. Hva gjør det grønnere enn andre i Høyre? Jeg vet ikke. Det er ikke jeg som har sagt eller påstått at jeg er grønnere enn andre i Høyre. Men jeg har jobbet med energi- og miljøpolitikk i Høyre i mange år gjennom jobben på Stortinget. Jeg er veldig opptatt av dette. Jeg mener at Høyre er i ferd med å flytte seg i en retning hvor hele partiet diskuterer det mer og er mer opptatt av det. Og det synes jeg er kjempebra. Og jeg kommer til å bidra til det. Jeg er veldig opptatt av at vi skal nå klimamålene våre. Jeg mener det må gjennomsyre all politikken. Det handler ikke bare om klima- og miljøfeltet, men liksom hvordan du rigger hele samfunnet. Så kanskje er det det da, men jeg mener bare at dette er et kjempeviktig spørsmål, og hvis jeg får mulighet til å bidra til det gjennom å være nestleder i partiet, så hadde det vært kjempegøy. Et bidrag du virkelig kan gjøre en forskjell på, der de virkelig trenger deg om dagen, det er å få flere velgere tilbake til Høyre. Har du noen ideer om hvordan det skal skje? Jeg tror fremover nå at det er viktig at Høyre må få være Høyre. Vi har jo tullet veldig mye med, altså jeg og min kollega Henrik Asheim, som har denne podcasten Stortingsrestauranten, har jo ofte tullet med denne hashtag-helheten når vi har snakket om Høyre. Og ja, helhet er veldig viktig. Altså det at man har løsninger på alle samfunnsutfordringer og hverdagsproblemer, ikke bare liksom noen få store saker, er viktig for et parti som har styringsambisjoner. Men nå må vi også løfte frem Høyre mer, snakke mer Høyre-politikk, komme oss litt vekk fra det som har vært et inntrykk av at vi kanskje har vært et lim i en konstellasjon, i stedet for å være et eget parti med egne sterke meninger. Det må vi løfte fremover mot 2021, tror jeg. Jeg spør fordi det har vært en helsvart meningsmålingsuke for Høyre. Nettavisens måling viste at FRP er større enn Høyre. På NRKs måling var partiene nesten like store. Og på VGs måling fikk Høyre det dårligste resultatet på over 10 år. Men aller verst er tallene i nord. I Troms og Finnmark ligger Høyre nå så vidt over 11%. Og så absolutt bånd igjen. Finnmark 7,6% på en måling Infact har gjort for NRK. Skjalg Fjellheim, politisk redaktør i Nordlys. Du skriver om det tonedøve Høyre du i aviser i dag. Hva mener du med det? Jeg mener jo at når partiet nå har nominert nytt sentralstyre og nytt arbeidsutvalg, så har man jo ikke akkurat lagt vekt på at Høyre nærmest er utradert som ordførerparti i Nord-Norge. Man står igjen med 3 ordførere i landsdelen etter kommunevalget sist høst. Alle byene i Nord-Norge er tapt for Høyre. Og Høyres tall i Finnmark er altså de dårligste siden 1957. Og at man skal kunne møte denne utfordringen uten å ha lytteposter i partiets sentrale apparat, det tror jeg mange, også Høyre-folk i Nord-Norge, oppfatter som merkelig. Du har fått svar også i dag. Tina Bru skal få slippe å svare for valgkomiteen, men du har fått svar i dag blant annet fra han ene som er innstilt i sentralstyret. Han er en utflyttet bodøværing. Han sier at du må jo ta hensyn til at det er 2 vafler i regjeringen da.
Jo da, men det er jo slik at denne regjeringen er en mindretallsregjering, og ingen vet når det kan være slutt for Høyre regjering. Og da sitter altså Høyre igjen uten folk fra Nord-Norge i sentrale posisjoner i partiets arbeidsutvalg og sentralstyre. Og det vi tror det er velgerne legger merke til i Nord-Norge. Jeg har også med meg Aksel Fridstrøm. Du sitter i alle fall fysisk langt nærmere makten som fungerende redaktør eller konstituert redaktør i borgerlige avisa Minerva. Er det lurt av Høyre å gå i en grønnere retning? Hvis man ser på meningsmålingene, så er det i hvert fall ingen grunn til å tro det. Altså, hvis man ser på de som nå har kommet til februar, så vil det se ut som at Høyre, av de som stemte Høyre ved sist valg, så er det mellom 170 000 og 130 000 som har flyttet seg til kombinasjonen av Fremskrittspartiet, Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Og det som kjennetegner de partiene er at de enten har en miljøpolitikk som er ganske lik, eller kanskje mindre inngripende enn den som denne regjeringen står for. Så hva blir ditt råd da? Nei, altså det, hvis man ønsker å styrke partiets oppslutning, så er det å demme opp for den opposisjonen. Og den opposisjonen, hvis man sammenligner med hvor mange velgere som har gått i som har en mer ambisiøs miljøpolitikk, så er det omtrent 10 ganger så mange velgere som har gått i den retningen som den andre retningen. Så konkurransen med FRP er den Høyre bør ta opp? Ja, og Senterpartiet. Mye sterkere konkurrenter. Hva tror du om det, Skjalg Fjellheim? Er det der Høyre bør konkurrere også i nord? Så det er klart at det er to partier som gjør det veldig godt med meningsmålingene i Nord-Norge, og det er Fremskrittspartiet og Senterpartiet. Og her er det jo også mange velgere å hente for Høyre, helt åpenbart. Sånn at det å konkurrere med Vedum og Siv Jensen og velgerne tror jeg er veldig viktig, og da må man gjøre distrikt til en sentral sak for Høyre. Og det gjør man gjennom å ha politikere, tror jeg da, som har et ståsted, et tydelig ståsted i distriktene, og som vet hvor skoen trykker. Det nytter ikke å finne fram til nordlendinger som bor i Oslo og har den riktige dialekten. Jeg tror at det er viktig at man har politikere som bor i distriktene og vet hva slags utfordringer folk møter der. Og vi ser jo blant annet måten Høyre har møtt denne situasjonen med den eksplosive økningen i fergeprisene på, der Høyre har lagt nærmest all skyld på fylkeskommunene. Jeg tror kanskje svaret fra Høyre sentralt hadde vært annerledes dersom man hadde hatt politikere i arbeidsutvalget som hadde hatt et ståsted utenfor Oslo. Ok, Tina Bru, du får prøve deg i den nye rollen. Hva tenker du om det at dere har nå dere går mot en ledelse omtrent blotta for folk fra nord? Jeg synes valgkomiteen må få lov å svare på hvorfor de har kommet med den innstillingen de har kommet med. Men har Høyre et distriktsproblem, kan jeg spørre om da? Jeg håper jo at jeg er innstilt til å være nestleder i Høyre, ikke fordi at jeg for eksempel er fra Rogaland, men at det også er noen andre ting da, som man tenker at jeg kan bidra med. Høyre er et parti som fører en politikk for hele landet. Det er jo det som betyr noe, hva slags løsninger man har politisk. Altså, om en 6-åring begynner på skolen for første gang i Vadsø, eller en 6-åring begynner på skolen for første gang i Stavanger, så har jo den 6-åringen akkurat de samme behovene for å møte den gode læreren som ser eleven. Og dette gjelder på alt annet, altså. Det ble jo lett å tenke da at kanskje det ikke er nødvendig å ha så spesiell politikk for de ulike regionene, det du sier. Jeg tror det er den overordnede politikken som er viktigst, men det betyr ikke at man skal ha særlig fokus på særlige utfordringer visse steder i landet, og det mener jeg at Høyre har. Og jeg mener også at Høyre er veldig bevisst på å bredde partiet, og passe på at vi har representanter som er med å ta beslutninger, og som kan komme med sin mening i alle våre partiorganer. Jeg har selv hentet en statssekretær fra Bodø, nettopp fordi at jeg mener det er en verdi å hente folk fra hele landet, men han er i tillegg også innmari flink. Så det er jo det som gjør at man har et godt parti, at man har gode løsninger for hele landet, at man har god representasjon, og jeg er ikke enig at vi ikke har det i Høyre. Jeg synes at vi er godt representert rundt om fra hele landet. Fridstrøm, hvordan ser det ut fra Minerva? Mener du at Høyre har et distriktsproblem? Hvis du ser på målingene, så tror jeg det er ganske åpenbart. Så kan man jo diskutere hva som er årsaken til det, om det er et personproblem, sånn som Fjellheim er inne på, eller om det er andre ting. Altså, jeg tror at litt av problemet til Høyre er at man har en lite gjennomtenkt helhetlig plan for mange av de tingene som skjer, for eksempel i Nord-Norge, hvor det er veldig mange reformer som går samtidig, og hvor utfallet av det enkelte steder kan bli ganske dramatisk for mindre bygder. Og så ser man for eksempel at for å kompensere for det, da, så skal man for eksempel foreslå å bygge Nord-Norgebanen til 100 milliarder. Og det, for meg så fremstår det som ganske hodeløst, altså fordi at man har
programmer og effektiviseringsreformer som kanskje sparer 2-3 milliarder kroner for staten, så kan man ha et kompenserende tiltak som koster 100 milliarder, så det kompenserende tiltaket er 3 ganger så stort som. Jeg går ut ifra at Tina Bru i hvert fall ikke har tenkt å starte med å bygge Nord-Norge-banen. Det ser ikke helt sånn ut, men takk for at du stilte her, og lykke til som eventuelt kommende nestleder i Høyre.